Da står vi altså ute i Grorud et sted. Groruddalen. Ja, utenfor Oslo. Ravnkollen borettslag. Her bor en mann som heter Arnie Skiffle Joe Norse. Ja. Han er kjent for å synge viser som handler om sex, kjønnslig drift, den type ting. Litt groviser. Ja, ganske grove ting. Han bor et sted her i dette borettslaget, så vi skal prøve å finne noe. Han er faktisk over 80 år gammel. 81. Jævlig. Hei. Hei. Dette er Bård. Hei, hei. Vegard. Har du gitt ut mange CD-er? Hva da? Har du laget mange CD-er? Jeg har 13 stykker bort på bordet der. Jeg vil ha 14. Nå holder jeg på med en 15. CD ned gjennom han Audun Tylden. Å, ja. Han skal ha med 14 nye, helt nye og mine melodier. Yes. Hule med skakk på huna på haugen. Hane akk, det kribler i ræven. Men mest i musa, det klør sånn i kusa. Det går på kjærlighetssanger da, og litt morsomme sanger. Kikk, lykke, fiffi, sa hanen da stakk. Er pul, det er ikke skakk. Er det for bryllupet ditt der oppe? Ja, det er bildet av kona min, når vi gifte oss i Thailand. Har du ikke hilt på kona min? Det gikk litt fort. Det gikk litt fort. Nippa porn! TV her vil hilse på deg. Hei. Hei, hei. Hva heter du? Nippa-pån? Ja, Nippa-pån. Nippa-pån. Ja. Så jeg kommer fra jobbet da. Det går fint. Vi er jo på jobb. Det er vel lov. Vi er jo på jobb. Det er bare Arne som har pyntet seg. Du har fått en nydelig kone da. Ja, hun er bra. Ja, hun er bra. Jeg synes hun er bra i hvert fall. Ja. Altså her vet du, sitter du og skriver tekster og holder på. Hør en annen da. Har du sett min lille kone? Men her er det best å si at... Det er ikke kona mi, det er kone fra gamle dager. Ok, er hun fornøyd med at du drar og lager sanger om gamle? Jeg er 112 år, vet du, så jeg har vært dit før. Ja, det er klart du var det. Har du sett min lille kone, som legger seg på ryggen for en krone? Jeg må ha litt hjelp av Nipaporn. Nipaporn, kan du komme med Bert-Berten? Nipaporn, kom her da, ta Bert-Berten da. Nei, du må jo... Og det er den da. Du må ikke stresse henne. Skal jeg komme? Ja, du skal ta Bert-Bert. Da skal du herme til Nipaporn. Gjør akkurat samme som du gjør. Har du hørt om hu, Andrea? Det var hu jeg fikk med trea gono. Og hjelp meg med å rime her. Jeg kan ikke noe med det der. Har du hørt om at høyen tulla? Det var hu jeg fikk med aller første. Men så har jeg to vers som handler om en homse. Jeg skal ikke gjøre forskjell på folk. Nei. Han spilte med meg på tranen for mange år siden. Nå er han dessverre død. Han drakk seg ihjel. Ja. Men han lovte meg, hvis du spiller den på CD for noen gang, så må du ta med... Han heter Harald. Okay. Så jeg har lovt at jeg skulle ta med den på CD når jeg var på den der CD-en der. Ja. Der er Bert-Bert-visa. Oh, ja, okay. Den ble gull etter en uke. Harald, han var en fjompis. Han gjør det bare hvis han får en. Hjelp meg med å rime her. Jeg kan ikke noe med det der. Men det kan jo faktisk slumpe at en Harald innemellom får litt. Synes du ikke det er litt dumt at du har når hun har kommet ifra kommer inn til Norge, så lærer du henne alle disse gode ordene der. Kommer til Norge. Så lærer du henne alle de stygge ordene. Ja, hun har heldigvis humoristisk sans, altså gussel og Esa hadde gått til helvete. Nei, heldigvis hun forstår... Hun forstår spøk, altså. Nei, du forstår ingenting. Så blir jeg blind, vet du. Ja, ok. Her er denne frekkesen. Har du mye sex? Men har. Mye sex? Siden du skriver så mye om sex og knulling og sånt. Har vi ha fax? Nei, om du har mye sex... Sex? Ja, siden du skriver veldig mye om... Før, ja. Ikke nå lenger, men nå er jeg 112 år, vet du. Er det da... Har han gitt seg? Har han roet seg ned? Nå skal jeg fortelle en annen ting. Altså, på tranen, når jeg satt opp på Ebu... Vet du hva jeg kaller han? Nei. Hengepikk. Hengepikk, han! Hun kaller deg for hengepikk. Risrat, fille kødd, bom, bom, fille pikk, bom, bom, jeg får slapp, bom, bom. Risrat, får ikke stå, bom, bom. Kan du si jeg er så dum? Jeg får ikke stå... Jeg er spesialist på grisepiser, altså. Ja, jeg skjønner jo dette her. Det er kult, for du bruker veldig mange sånne gamle ord. Det er ikke så mange som sier kuse lenger, for eksempel. Jeg prøver å unngå det ordet fitte. Og heller bruke musa og kusa og blåsa og høna ja. Og gamla. Det er mange ord. Ja, vi kjøper. Hva fem? Kom igjen. Nei, jeg husker ikke mer. Mexico, jo, din vugges to i Mexico.
den der gikk på alle jukeboxa i hele Norge. Da står det kø rundt der for å digge den der Mexico Do. Er du sikker du ikke overdriver litt igjen nå? Og så på baksiden var det Å, Senorita. Å, Senorita. Ja. Og det var jo regna for B-sida. Den gikk inn og ble landeplage på Island. På Island? Ja, på Island, Reykjavik. Ja, da er det sommer i Norge. Ja, ja. Ja. Jeg ser, jeg driver ikke bare med frekkiser. Det er jo en fin vals. Jeg laget en stygg sang om prinsesse Märtha. Jeg også med englene taler. Når jeg tar en dram eller fem, da englene mine befaler at jeg må skåle med dem. For jeg jo syns og ser syner. Jeg er som av Märtha iblant. Det er når jeg drekker, det begynner. Da ser jeg en hvit elefant. Så jeg er litt sånn som av Märtha gjør, da. Ai, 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 Maria, jeg traff han ned i lia, og la han ned på sida, og rente kølla, ja. Men Arne, syns folk at du er for grav i målet? Om jeg var for noe? Om du har for grave ord, syns folk det? Noen. Ja. Noen gjør det. Men er det. Og de tror at jeg er kvinnehate på grunn av tekstene mine. Men da skulle de vite at det er vel ingen som er mer glad i kvinnefolk enn meg, vel? Nei. Så hvordan kan få at jeg er kvinnehater, det skjønner ikke jeg. Men de misforstår humoren min, vet du. Ja. Og tror at jeg gjør narr av jentene mange ganger, men det er ikke. Det er bare min form for humor, vet du. Mm. Har du ligget med mange damer? Ja, jeg tør ikke å si det så lenge kona mi er her, vet du. Nei, hun er ikke. Hun har gått. Levde du et rockestjerneliv? Ja, men det, i hele tatt, altså, er du artist? Ja. Så får du jenter, og de synes det er spennende. De er en som er artist. Jeg vet ikke hvorfor, altså. Det er helt høl i huet. Ja, det er spesielt. Det er ikke noe mer spennende vi enn andre folk, vet du. Ja, litt. Smak dette, vel? Da må du prøve den. Sjokobananen. Jeg så du hadde veldig mange. Nico, se bak deg da. Ja, jeg drar til Sverige og kjøper det glass en gang imellom. Så da kjøper du den i stort? Så har du liggende her borte og sett på. Er dette her fra Tramdal? Det er Pattaya. Ja. Bryllupsbilde tatt ved Pattaya. Har du giftet deg mange ganger? Pappa? Det har jeg vært gift bare en gang før. For en. Det var Pattaya. Pappa, vi har giftet oss i Bangkok. Ja, men det bildet er tatt ifra Pattaya. Du, nypappa, ljug jeg nå. Er det bildet tatt i Pattaya, eller? Bildet i Pattaya og i Bangkok. Men du må jo. Ja, i Bangkok. Men bildet er tatt ifra Pattaya. Ja. Ah. Bildet i Bangkok og Pattaya. Så da ljugde jeg ikke allikevel. Ja, mine damer her, vi snakker om Arne. Han er en legende. Please give a warm welcome. Woo! Bertha-Tisa, hjelp meg rime. Har du hørt om hun Andrea? Det var hun jeg fikk med tre av gongen. Og hjelp meg med å rime her. Jeg kan ikke noe med det der. Ruth gikk alltid ut av bluse. Det var huset lot meg kjenne på seg. Hjelp meg med å rime her. Jeg kan ikke noe med det der. Gerd må ha en gang i uken. De er huset måtte rape for deg. Hjelp meg med å rime her. Kan ikke noe med det der. Aske på duken. Yes, Arne Skiffeljoe. Arne Skiffeljoe, ingen over, ingen ved siden. Og Bertbetten og Nipperporn. Ingen over, ingen ved siden. Ingen over, ingen ved siden. Fy flott. Arne.